Vi er på Furebakken, og det er 8. serieomgang, motstander Laksevåg. Vi er klar for avspark. Valestrand Elvik er nødt til å vinne denne kampen for å henge med i toppen. Der er kampen i gang. Får vi se om Kristoffer Bognøy får vise fram i comebacket sitt. Det er Bognøy. Hva får du til her nå da? Are Bryn. Ja, vi kommer ikke gjennom her nå. Ut igjen. Og Torgerud ut til Reina Nygaard. Hva får du til da? Reina Nygaard langt inn i feltet. Og Trygve Nilsen! Ja! Der er det! Mål! Og det er Trygve Nilsen igjen! Skårer sitt sjette mål på sesongen! Og Valestrand Elvik leder 1-0 over Laksevåg. Etter ca. 5 minutter. Her ser vi han banker inn ballen med hodet. Og keeper har ikke mulighet. Kommer Øyvind Tysse. Ja, gjør en god jobb der, Øyvind Tysse. Og Pål Tufta. Kommer du på skudd, holder Pål Tufta. Det er på Kristoffer Bognøy gjennom! Og det var like til side for mål. Kristoffer Bognøy igjen, involvert mye her nå også. Så kommer vi ut på kantene, Trygve Nilsen. Får du lagt det inn? Ja, kommer innlegget her. Og Bognøy tilbake igjen i feltet til Pål Tufta, som header rett på keeper. Passert kvarteret, det er Reina Nygaard. Legger du inn nå da? Ja! Ja! Kommer vi igjen her, skal vi se. Øyvind Tysse. Øyvind Tysse, og der er det Pål! Nei! Nok en gang er keeper på plass. Pål Tufta med store muligheter her nå. Kommer corner nå fra Are Bryn. Åh, det er Kalle Fiskås som banker ballen i tverliggeren. Kristoffer Bognøy bryter igjen, og Øyvind Tysse igjennom. Nå da, Øyvind! Og så blir det til side for mål. Fikk ballen litt brått på der, kanskje. Men en bom av Øyvind Tysse. Ja, Reinar Nygaard. Veldig bra. Skal vi se da. Han får ballen ut til Pål Tufta. Pål Tufta får lagt inn. Ja, der er det åpent mål, og det er Øyvind Tysse som gir Valestrand Elvik 2-0. Keeper til Laksevåg var uheldig der og glir. Ja. Og vi ser her at Øyvind Tysse har en enkel oppgave om å putte den ballen i mål. Og 2-0 til Valestrand Elvik. Trygve Nilsen. Ja, kom innlegget opp. Øyvind Tysse. Og nå da! Tverrligger igjen! Og det er Pål Tufta som nok en gang er så nær, så nær! Øyvind Thomassen står klar til å sette i gang andre omgang. Og det skjer her. For vi håper da at Valestrand Elvik kan komme seg opp og få flere mål. Og det er farlig her nå! Det er Trygve Nilsen som gir Valestrand Elvik 3-0! Vi har spilt i 10 sekunder av andre omgang, og Trygve Nilsen er på plass. Etter et fantastisk framspill fra Are Bryn. Hjørnesparket, flat liten ball inn der til Øyvind Thomassen som banker ballen! Og det står 4-0 til Valestrand Elvik, og vi har ikke passert 50 minutter enda. Nå skjer alt på en gang. Vi ser det her. Corner kommer ut, og nøyaktig på 16-meterstreken omtrent, så banker han ballen inn. Ja, skal vi se her da, om de får... Åh, der er halvklaring av Robert Eikland, og det er redusering. Og det er Frode Hellesø som er oppe der og reduserer for Laksevåg. Det er vel en av de første sjansene de har i kampen, tror jeg. Vi kan si. Ja, kommer de frem igjen. Åh, er farlige frempå, og det står 4-2 plutselig. Og vi har spilt i 55 minutter. Nå skjer det fort. Ja, får vi gjort noe med denne Trygve Nilsen? Åh, det var nesten, det var nesten. Ballen triller langs streken. Det var nære på Trygve Nilsen. Ser her, ja, en liten meter utenfor. Kommer Trygve Nilsen på en fin løpeball der, skal vi se. Ja, innover mot mål, får du la... Åh, blir lagt ned, og det er straffespark til Valestrand Elvik. Trygve Nilsen blir lagt i bakken på vei inn mot mål. Keeper til Laksevåg er ikke helt enig der, men vi ser noe om igjen her. Ja, den er helt grei. Den er helt grei, og det er straffespark til Valestrand Elvik, og det er Are Bryn som skal ta den. Og han bruker å være rimelig sikker fra 11-metersmerket. Skal vi se da, Are Bryn.
Den er fantastisk! Den er arrogant og frekk! Lobba ballen fint over keeper. Lurer keeper fullstendig. Are Bryner, vi ser det en gang til. Har ikke mulighet. Keeper har ikke mulighet. Og det står 5-2 til Valstrand Hjelvik, signert Are Bryn. Henrik Horsås passerer 87 minutter her på Furubakken. Får du lagt inn her da? Der er det heading med Kristoffer Bognøy! Og der er det 6-2! Kristoffer Bognøy har skåret i comebacket sitt etter at han kom igjen fra Fana. Og det var ærlig fortjent, vi ser det her. Først en heading som keeper halvklarer, og så legger han kontrollert i nettet, Kristoffer Bognøy. Og det står 6-2. I lang ball frem igjen. Ja, så er det Jonas Hauge. Jonas Hauge skyter i mål! Og Jonas Hauge har lagt på til 7-2 på Valestrand Hjelvik. Og nå begynner det å ligne noe her, folkens. Det har vært en mestgjøring omtrent hele kampen. Og bortsett fra en liten periode i starten av andre omgang. Og så er det 7-2. 7-2-seier over bunnlaget Laksevåg. Og dette var et skikkelig bunnlag. Ja, det var det. Det var et veldig dårlig lag, samtidig som vi var veldig gode. Da. Altså, ja. Første omgang synes jeg vi var veldig gode. Da skaper vi masse sjanser, fint spill, står høyt og er aggressive. Bare uttellingen som mangler. Ja, til litt uvanlig for oss her på Fjordbakken. Nei, ja, det har nok vært litt sånn nå i det siste, ja, at vi ikke har satt fullt så mange som vi bør. Så dette med lite stund etter vi får det å gå opp til 4-0, så er det en liten periode der vi ikke er bra. Begynte nervene å komme da når de skåret to kjappe? Nei, men jeg gjorde jo noen endringer da, ja, for å regne opp på midten for å få litt mer muskler og trøkk av der. Og da valsa vi over de siste 10 minutterne. Det var jo rått parti ut på. Ja da, men da visste vi vel egentlig at det ville bli også, sant? Hvis vi bare holdt oppe og fortsette å kjøre bakrom, så ville det bli det. Men vi brenner jo ekstra sjanser i dag nå. Vi er jo da. Men det er noe så, 7 mål er jo bra da. Har du en liten kommentar til straffesparket til Mr. Are Bryn? Det da har han vel sett på trening av treneren. Han har det, ja. Han kom ikke på sånt alene. Nei, da måtte ligge innøst trekk bak her altså. Så, men at han skulle være såpass bra for dette, da hadde ikke jeg trodd. Hadde han tørt dette på 0-0? Nei. Nei, det tror ikke jeg heller. For han har jo tatt noen straffer tidligere, og det har ikke vært sånn. Ikke på dette viset. Men han spiller jo en kjempekamp, han, synes jeg. Det var mange som gjorde det i dag. Ja, jeg synes vel egentlig at han var best da. Ja. I forhold til juryen, men ja. Det er noe så. Sånn er det, vet du. Vi kan ikke være enige her alltid. Nei, men av og til hadde jo vært kjekt. Nei, men det er flotte greier. Vi gratulerer med 7-2. Takk for det. Før sesongen så sa vi på VTV-magasinet at vi trodde Trygve Nilsen kom til å score 15 mål minimum i år. Nå er vi ikke halvveis i sesongen, men du har skåret 7. I dag ble det 2 nye mål. Fortell litt om målene dine. Nei, det var... Jeg husker jo nesten ikke målene, vet du. Men andre mål her er jo Joens taktikk som sier at vi skal stille 4 spillere opp på høyrekanten der, slå ballen opp og så heade i bakgrunnen til meg. Og det er vel omtrent akkurat det som skjer. Så det er jo rett og slett å bare lande i beina mine på 14 meter, og da er det ikke så veldig vanskelig. Så sånn går det når du gjør som treneren sier. Ja, sånn går det. Så jeg får vel dedikere litt av det målet til Jo, tenker jeg. Ja, det bør vel kanskje Are Bryn gjøre også etter hva Joen snakket om straffen. At han tok en del sånne straffer på trening, men har du sett noe til det? Ja, han gjør det alltid. Han gjør det alltid, ja. Ja, det er flott å se på det. Ja, visst var det. Ja, hva synes du om dagens motstander Laksevåg? Jeg synes de er velspillende, og du ser at det er ganske mye kvalitet der, men vi er mye bedre trent enn de da. Så når vi får opp tempoet, så sliter de målet fulle. Ja. Nå nærmer vi oss storkamp mot Osterøy. Det er ikke det at vi skal spille der neste, men hvordan ser du frem til den kampen? Ja, den gleder meg veldig til. Jeg er jo i Stavanger da, så skal jeg jo reise opp for å spille den kampen faktisk. Ja, du er med da. Ja. Ja, det høres veldig bra ut. Så jeg tror det blir gøy. Jeg har hørt rykte om at det... Du har ikke vært med på det før? Nei. Nei, det har du ikke. Nei, du har noe å glede til. Ja, ja. Ja, Reinar Nygaard. 7-2-seier ved Laksevåg, og du ble kåret til barnets beste av dagens kampsponsor, Wagner. Hvordan var det ut på her? Første gang synes jeg de dominerer fullstendig. De har vel en halv sjanse der Robert kommer ut og snapper, eller så kjører vi tørst gjennom over det, og en god keeper hindrer vel at vi burde ble med 5-6 minutter pause. Ja, rett og slett. Så kunne det vært det, altså.
merket fra første sekund at vi ville vinne kampen, og det er det en stund siden vi egentlig har villet. Sånn. Ja. En god følelse nå etter tre litt vanskelige kamper. Og... Ja, Åstad-kampen var vond. Ja. Den var vond, rett og slett, for det er en kamp vi skulle vinne. Så i dag vant vi fortjent på hånd. Ja. Vi har et gavekort fra kampsponsor Wagner her i dag. Det er, skal vi se, valgfri jeans og valgfri skjorte borte i Åsane senter. Fantastisk, fantastisk. Ja, gratulerer. Takk for det.